Jeg kom til Romsås i september 1972. Da flyttet vi inn i Ormyr borettslag, som da var nybygd. Det var da altså min familie, mor, far og fire barn. Så, vel, jeg flyttet hit en måned før jeg ble 14 år. Jeg fylte 14 år på Romsås. Og bodde her da gjennom tenåret, til jeg var 21. 1980 flyttet jeg hjemmefra. For det første så hadde mine foreldre venner som hadde flyttet opp på første byggetrinn, altså oppe på Ravnkollen, som sa de trivdes veldig godt her. Ganske nære venner som bodde der oppe. For det andre så hadde du jo et OBOS-medlemskap, ikke sant? Og man hadde, det var jo slik det foregikk den gangen, man hadde ansiennitet slik at man ble tilbudt, man kunne søke seg eller få nybygde drabantbyer. Tegningene så veldig flott ut. Romsås ligger jo også helt fantastisk til, altså oppe i åsen øverst over Groruddalen. Det skulle være, ja, det ble framholdt som en ny idyll, liksom. Leilighetene var ikke skremmende dyre, og min familie klarte å få en stor leilighet, en femromsleilighet, for vi var fire barn, til en overkommelig penge. Det tror jeg ikke vi hadde greid, og i hvert fall ikke moderne femromsleilighet, det tror jeg ikke vi hadde greid, som veldig mange andre steder enn på Romsås, kanskje på Stovner, vet ikke. Det var altså 7-8 tusen mennesker fra hele landet som flyttet inn, som skulle på en måte etablere et nytt miljø der det ikke var noen ting fra før. Man skulle på mange måter etablere en kultur. Og for mitt vedkommende så var det jo da å etablere en ungdomskultur, ikke sant? Dette var ikke smertefritt, for å si det sånn. Jeg tror nok, dersom jeg kunne ha valgt å leve en del av livet mitt om igjen, så tror jeg ville valgt å ha puberteten min et annet sted enn i et nyanlagt, ganske gigantisk og en smule, vil jeg nesten si, også stalinistisk bokompleks, bomaskinkompleks, hvor man liksom hadde, jo da, man hadde sørget for en infrastruktur, man hadde sørget for å holde bilene borte fra området hvor barn lekte, ikke sant? Og man hadde sørget for at det var forbindelser, T-baneforbindelser og bussforbindelser, slik at mammaene og pappaene kunne komme seg på jobben sin. Men man hadde vel ikke egentlig tatt høyde for at det skulle eksistere tenåringer på Romsås. Og det gjorde det. Dette skjedde jo samtidig med at du fikk en, altså når vi begynner å snakke om det tidlige 70-tallet, det som da skjer sosiologisk i Norge er jo at narkotikakulturen kommer, slår ut i de brede lag av befolkningen i byene, ikke sant? Nå er det jo, forstår jeg, overalt. Nå er det jo narkotika overalt, men altså det gikk veldig hardt for seg. Det er veldig få av de vennene jeg hadde som tenåring som lever lenger i det hele tatt. Og det må man jo si er, det må man jo kalle ganske høye omkostninger, da. Tidsrommet var skyldig. Altså det tidlige 70-tallet som var en veldig merkelig tid i ikke bare i Norge, men i hele Vest-Europa egentlig. Altså en tid hvor ting harnet veldig til i ungdomsmiljøer og sånt. Så har du det at denne bydelen var nok ikke så godt planlagt som vi fikk inntrykk av i starten. Altså man hadde faktisk ikke tenkt på hvor man skulle gjøre av tenåringene, hva de skulle underholde seg med. Vi fikk beskjed liksom, ja, men dere har jo marka rett utenfor døra, liksom. Men det var ikke alt vi hadde, det er ikke alle behov som tenåringer har som lar seg fylle i marka. Her var det ingen kontroll, ingen visste hva noen av ungene holdt på med. Til å begynne med så var vi litt avhengig av været selvfølgelig, så var vi henvist, hvis det var dårlig vær, så var vi henvist til hverandres trappeoppganger, hvor vi da ble jaget etter en stund, eller så fantes det en ungdomsklubb etter hvert. Det ble etablert en ungdomsklubb i en sånn midlertidig brakke,
kirke nede på Tiuleiken, like nede ved Tiuleiken skole. Som jo var, det var jo idealistiske foreldre faktisk som sto bak det, men jeg tror ikke at de helt hadde oversikten om hvilket miljø som allerede hadde utviklet seg, og hvor ekstremt det var. For denne ungdomsklubben, det var det rene Sodoma og Gomorra, altså. Jeg var for eksempel politisk interessert som 14-åring. Jeg var vel til og med medlem av sånn ytterliggående venstre ungdomsorganisasjon den gangen. Så jeg hadde liksom litt andre ting, men for de som ikke hadde den typen interesser, så ble det jo altså ekstremt blandingsmisbruk av medikamenter, alkohol, narkotika, ikke sant? Altså, det var så folk rullet bort over veiene. Det var bilbrukstyverier, det var innbrudd, altså små vinningsforbrytelser som så ble større vinningsforbrytelser. Så begynte noen å omsette narkotika, og ikke sant? Så begynte miljøet å vokse, generere nye brukere, etc. Det var veldig ekstremt. Som sagt, de er døde, de fleste jeg kjente. Det er faen meg et tankekors, altså. Meg gikk det jo greit med. Så jeg er ikke den rette personen å spørre. Man kan dra ned på plata og finne de få veldig forkomne skikkelser som er igjen etter dette miljøet, som fortsatt er der. Meg gikk det jo bra med. Altså, jeg fant meg... De villeste årene for min del var altså da jeg var 14, 15, 16, så begynte jeg på... Så hadde jeg begynt på et gymnas i byen og fikk helt annet miljø. Altså, jeg skiftet ut omgangskretsen min. Men vi gjorde jo mye morsomt også, da. Det var jo mye, mye såkalt harmløs moro. Jeg var vel 15 år da jeg startet mitt første rock'n'roll-band her på Romsås, sammen med noen kompiser. Vi het Nightmare. Og det var det faen meg også. Det var mareritt av et rock'n'roll-band. Vi kunne ikke spille i det hele tatt. Vi hadde vel tre konserter, tror jeg. Den første konserten, den varte, så vidt jeg kan huske, i 4 minutter, så røyk bassforsterkeren. Og vi da hadde plugget inn 2 instrumenter, og vi hadde for lite utstyr, så da måtte vi bare gi oss. Både dette området og Stovner, Ammerud, som jo er de nærmeste områdene, de henter jo inspirasjon, altså arkitektonisk, fra både Sovjetunionen og Østblokklandene, og fra de store sosiale byggeprosjektene i USA, som jo nå er revet alle som en. Ikke sant? Så det er en sånn veldig knugende og autoritær arkitektur. Romsås er ikke det verste eksempelet, men det er mye av det. Knugende og autoritær arkitektur, og en klar forståelse av at dette skulle ikke være noe komplett samfunn. Det skulle være et satellittsamfunn hvor det viktige i menneskenes liv, som jo da var deres arbeid, det foregikk et annet sted, ikke sant? Ingen hadde tenkt tanken heller på at de voksne skulle ha noe sted å bli kjent med hverandre, altså et miljø. Mitt inntrykk er at de reiste på jobb klokken 8, kom tilbake klokken 5, lagde man middag, og så satt man også på TV. Det er vanskelig å si at en byggestil i seg selv har en psykisk, sosial innvirkning på menneskene, men det er jo klart at det var jo helt nytt, ikke sant? Og menneskene som flyttet hit hadde jo ingen nett. Jeg hadde veldig sjelden opplevelsen av å leve i en idyll. Jeg hadde opplevelsen av å leve i en ørken. Jeg tror det jeg husker aller best er disse endeløse vandringene mellom borettslagene, altså på jakt etter en eller annen hjemme alene fest eller et eller annet morsomt som foregikk et eller annet sted.